Ja, nå har vi jo røpt litt om hvem som kommer. Jeg har hørt da at vår neste taler veldig glad for at e-sport har vokst fram som en seriøs idrett. For det gjør at hun, ja, det gjør at hun nå med god samvittighet tar på seg joggebukse og spiller PlayStation mellom slagene. Det det jeg har hørt i hvert fall. Men hun har altså gjort kometkarriere i Høyre og etablert seg som et av partiets sikreste kort. Ta vel imot olje- og energiminister Tina Bru. Tusen takk for det, og jeg kan bare bekrefte det med PlayStation, det helt sant. Jeg vet jo at idrett har vært tema her i dag, men jeg personlig foretrekker selv PlayStation. Sorry, Karsten Warholm, men det er sånn det er. Men jeg vet i hvert fall å anerkjenne andres prestasjoner. Det er flott uansett hva slags idrett eller næring man holder på med. Og hvis det en ting vi trygt kan slå fast, så det jo at Norge, altså i Norge så har vi blitt verdensmestre både i flere idretter, men også i å utvinne naturressursene våre. Da oljeeventyret startet på begynnelsen av 1970-tallet, hadde vi ikke en eneste bedrift som kunne noe om oljeutvinning fra havdypet her i dette landet. I dag så har vi den beste teknologien, og vi har verdensledende bedrifter i hele verdikjeden. På skuldrene av olje- og gassnæringen kommer nye næringer som havvind, havbruk, mineralutvinning og CO2-håndtering. På alle disse områdene så skjer det mye. Og jeg regner med at kanskje mange av dere har fått med dere i dag at jeg som første olje- og energiminister i historien har gratulert Equinor og partnerne med å ha boret en tørr brønn helt fri for olje. Det har nok ikke skjedd før, men det har skjedd i dag. Og det betyr jo at en viktig forutsetning for å kunne ta en beslutning om fullskalaprosjektet for fangst, transport og lagring av CO2, det på plass, som Monica også opptatt av. I idretten så snakker man jo om å gjenskape de gode prestasjonene fra ett mesterskap til det neste. Det samme gjelder for Norge som energinasjon. Vi må stadig utvikle oss for å være med i tiden. Og for å sette ting litt i perspektiv, så la meg gi et lite tilbakeblikk på vår nære historie. Og la meg starte sånn helt tilfeldig med året jeg ble født. 1986. I 1986 var Norge som petroleumsnasjon fortsatt ung. Statens netto kontantstrøm var 58,2 milliarder i dagens kroneverdi. Det var mye penger også den gang, men likevel ganske lite sammenlignet med dagens inntekter på 245 milliarder og størrelsen på oljefondet. 16. januar 1987 var produksjonen fra de tre Statfjord-plattformene 850.200 fat olje. Ikke noe felt i Nordsjøen har oppnådd tilsvarende døgnproduksjon. I sine beste år så sto Statfjord for halvparten av Norges oljeproduksjon. Og internasjonalt så markerte Norge seg da Gro Harlem Brundtland, som leder av Verdenskommisjonen for miljø og utvikling, la frem rapporten «Vår felles framtid». Og bærekraftig utvikling har siden vært et sentralt begrep. Verden har fortsatt store utfordringer med å oppnå en utvikling som både sosialt, økonomisk og miljømessig bærekraftig. Så la oss nå gå noen år fram i tid til 1995. Jeg begynner i andre klasse på barneskolen. Alle går rundt og synger på Gangsta's Paradise, husker dere den låta der? Av Coolio. Og Troll A-plattformen er ferdig bygget. Og det var den gangen TV-kanaler over hele verden sendte bilder av en norsk olje- og gassplattform som slepes ut i havet. Så USA hadde kanskje Coolio, men vi hadde Troll A. Og plattformen var og er jo et slags verdens åttende underverk. Den tyngste flyttbare menneskeskapte konstruksjonen som noen gang er bygd. Bildene av den slepes ut av fjorden gjør meg fortsatt stolt når jeg ser på dem. Og Troll A satte verdensrekord. Vi har flere slike på norsk sokkel. Vi har en industri som gang på gang viser sterk konkurransekraft i møte med både nye tekniske utfordringer. Og så enda litt lenger fram. Norsk oljeproduksjon den når toppen i år 2000. Samme år begynner jeg på ungdomsskolen, og alle har pustet lettet ut etter at Y2K kom og gikk, uten at verden krasja. Også på norsk sokkel så innledes en ny epoke. Statoil, som det den gang het, ble delprivatisert og børsnotert i juni 2001.
En beslutning som gjorde at Petoro og Gasco også etter hvert så dagens lys. Og så, 2 år senere, i 2003, så utlyses for første gang areal under TFO-ordningen. Det mangfoldet av selskaper som har kommet inn på norsk sokkel som følge av TFO-ordningen og leterefusjonsordningen har tjent Norge svært godt. Og det gode samarbeidet og tilliten som preger virksomheten på norsk sokkel har vært utrolig viktig for de gode resultatene. Det gjelder mellom de ulike selskapene, myndigheter, politikere, arbeidstakere, forskningsinstitusjoner, universiteter og fagskoler. Og trepartssamarbeidet spesielt er noe unikt for Norge i internasjonal kontekst. Det er viktig for verdiskaping, og ikke minst for å drive sikkert og forsvarlig og med et godt arbeidsmiljø. Måten vi jobber og samarbeider på i Norge er et konkurransefortrinn for oss. Og så, dette er nå det blir litt kleint da. Jeg tenkte ikke over at skjermen kom til å være så stor når jeg sa ja til å bruke et bilde av mitt eget bryllup. Men der er vi altså, så dere får bare, ja. Så la oss spole frem. 2012. Oljeprisen var høy. Aktiviteten i næringen var stor. Inntektene flommet inn til oljefondet. I BNP per person hadde Norge for lengst parkert Sverige. Og på samme tid så hadde jeg selv funnet meg en fyr fra Tasta i Stavanger. Så det var gode tider da, både for meg og landet, for å si det sånn. Og samtidig så var det også noen andre som hadde vært på leting etter den rette. Og sannelig fant også disse gull, ikke langt fra Stavanger. Aldous Major Avaldsnes, nå kjent som Johan Sverdrup, ble funnet i 2011, året før jeg giftet meg. Og Aldous Major, den viste seg jo ikke være et ganske sånn vanlig felt. Dette var jo en elefant. Og i dag så diskuteres viktige rammevilkår for næringen med merkelapper som gunstig skatteordning eller subsidie. En skyteskive for mange har vært og er leterefusjonsordningen. Ordningen har tjent staten som ressurseier svært godt. Den har bidratt til mer lønnsom leteaktivitet. Så jeg nøyer meg vel med å slå fast at Johan Sverdrup, den foreløpig siste juvelen på norsk sokkel, er et ektefødt barn av leterefusjonsordningen. Så alle sammen har vi kommet frem til i dag i min lille historiereise. Og i 2019 så startet produksjonen på Sverdrup. Et felt som vil skape nærmere 1000 milliarder kroner til fellesskapet. Det trenger vi for å finansiere vår velferd. Og så er det jo bare å konstatere da at selv om jeg nå har passert min forgjenger i antall dager som olje- og energiminister, så var det hun som fikk æren av å åpne Johan Sverdrup sammen med statsministeren. Derfor har jeg kostet på meg dette bildet, da, selv om det er litt vondt. Men jeg skal i hvert fall gjøre mitt for at vi vinner valget til neste år, sånn at jeg kan være med å åpne byggetrinn 2 i 2022. Og Sverdrup-feltet er bygd ut på imponerende vis av industrien. Det er et felt som går foran når det gjelder digitalisering, og som produserer med svært lave CO2-utslipp. Og i år har også Statfjord-eierne offentliggjort nye ambisiøse planer for det feltet. De produserer ikke i nærheten av så mye som de gjorde det året jeg ble født, men ambisjonen er nå å produsere lønnsomt frem mot 2040. Og letingen fortsetter. Og det er bra, for vi trenger nye funn for å opprettholde arbeidsplasser, produksjon og verdiskaping over tid. I 2020 ønsker jeg meg derfor flere funn, og gjerne også noen skikkelig svære. Men petroleumsnæringen har jo alltid vært i utvikling. Det viser historien i min levetid. Men at de kommende 33 årene ikke blir like de årene som har gått, det er det heller ingen tvil om. Verden rundt oss, den er i stadig endring. Klimautfordringen og målene vi har satt for å redusere utslippene legger også noen rammer for petroleumsnæringen. Og jeg tror dere gjør klokt i å lytte godt til det statsministeren sa tidligere i dag, om å gripe mulighetene som ligger i omstillingen til lavutslippssamfunnet. Og det vet jeg også at mange av dere jobber hardt med. Og så vil jeg også fremheve de kloke ordene fra Eldar Sætre om tilliten til industrien. Dere må engasjere, inkludere og respektere også de som taler dere midt imot. Og forrige fredag så mottok jeg Konkraft-strategien for å nå de ambisiøse målene næringen har satt for å kutte utslipp frem mot 2030 og 2050. Mitt inntrykk er at arbeidet dere har gjort, det skaper entusiasme og fornyet støtte til det dere holder på med, både i og utenfor næringen.
Både målene og strategien viser med all tydelighet at næringen en del av klimaløsningen og en del av framtiden. Og jeg ser virkelig frem til å se resultater fra den store jobben dere i næringen nå må gjøre for å nå de målene dere har satt dere. Mitt mål at regjeringens politikk skal bidra til at dere lykkes. Vi skal både få ned utslippene og opprettholde verdiskaping, arbeidsplasser og velferdssamfunnet. Og selv om etterspørselen etter olje og gass vil synke dersom verden når klimamålene, trenger vi fortsatt nye olje og gass, mye olje og gass i flere tiår fremover. Det gjelder også innenfor rammen av Parisavtalen. Og jeg sikker på at det vil bli et konkurransefortrinn for norsk sokkel, at vi har så lave utslipp hvis utviklingen går i den retningen vi jo må håpe at den gjør. Så kjære alle sammen, Norge i pole position for å løse framtidens utfordringer. Og i det ligger også våre muligheter. Jeg håper dere har hatt en fantastisk dag. Takk for at jeg fikk mulighet til å komme med en liten hilsen til dere helt på tampen. Takk for oppmerksomheten. Hva det du liker mest å spille på PlayStation? Nei, det bare... Hvor mye tid har vi? Vi har tid til det hvis du har lyst til å dele det med oss for all del. Jeg kan jo for de som glad i PlayStation, da, så kan jeg jo si at det kommer jo nå snart et nytt spill som del 2 av et fantastisk spill som heter The Last of Us. Jaha. Kanskje noen har spilt det, vet ikke. Det kommer i mai. Anbefaler det altså. Det greit. Da noterer vi oss, da noterer vi det oppe her sånn. Ja. Du snakket en del om petroleum, og det jo noen som mener at vi skal slutte å forske på det. Andre mener at vi må forske mer. Mm. Hva tenker du? Jeg tror at nøkkelen til å kunne for eksempel produsere da, med lave utslipp, og være en del av den utviklingen som verden kommer til å trenge for at vi skal nå målene våre, så vi helt avhengig av forskning. Og vi vet jo at hver krone vi bruker på forskning, stort sett også gir uttelling i en ny teknologi som vi får bruk for, som både bra for Norges økonomi totalt sett, men også for å nå klimamålene. Så det tror jeg avgjørende også. Opplever du at internasjonale selskaper finner norsk sokkel attraktiv for investeringer? Ja, mitt inntrykk absolutt det. Altså, fra de jeg snakker med og når jeg rundt på konferanser og de jeg treffer, så det absolutt budskap vi hører at det fortsatt attraktivt på norsk sokkel. Og det som alltid fremheves jo stabiliteten i Norge og de forutsigbare rammevilkårene som vi faktisk har i dette landet. Og hegne om det politisk derfor veldig viktig, mener jeg, og det vet jeg det har vært mye samtaler om her i dag også, men det noe vi må holde fast med for å sikre at vi fortsatt det også i fremtiden. Tusen takk for at du kom hit i dag. Jo, takk.